Så du det? Du så at det var helt blankt vann, ikke sant? Og nå er det plutselig blått. Syns du jeg skal prøve å riste den også? Nå må vi jo riste de to siste også. Hva tror du kommer til å skje? Det ble helt gult! Og der ble det grønt! Alle dager! Ja, det må jo være magisk vann! Jeg lurer på hva som skjer. Vent litt. En treskje? Gjett hva jeg har tenkt å gjøre med denne. Det ble forskjellig lyd. Det var veldig rart. Ok. Jeg sorterer flaskene da. Fra minst vann til mest vann. Er du klar? Det var gøy. Det ble som en xylofon. Det var veldig kult. Hei forresten! Jeg heter Oda, og jeg elsker å gjøre eksperimenter her i Aspiraparken. Det skal jeg fortsette med fremover, og da håper jeg at du vil bli med meg på det. Vi ses neste gang!